Bak meg så har jeg ett av 75 bilder som nå er mellom 60 og 70% ferdigmalt. Jeg skal ha totalt 90 monumentale bilder på mellom 4 ganger 3 meter, som da skal stå i naturen gjennom dette året, gjennom 4 årstider. Og det er forskjellige sider ved okkupasjonen. Det er bilder som viser Norge fra syd til nord, motstanden, det er ofrene, det er angrepet, og så videre og så videre. Jeg har brukt mye tid i Nord-Norge også, og langs kysten. Hele Norge blir dekket da, av disse 90 maleriene. Jeg har også en serie på opp mot 30 portretter, historiens ansikter, mennesker jeg har møtt og reist rundt i Norge nå i halvannet år, og fått 25 nye venner mellom 95 og 100 år. Mennesker som var med i kampene i 1940. Det er tidsvitner. Det er offre fra tyskernes brutalitet i Norge. Og også en av to nordmenn som også overlevde Auschwitz. Jeg har nå malt alle maleriene, 90 store monumentale bilder på 4x3 meter. De er, for å si det slik, jeg er 60-65% inne i den prosessen. Så de går nå gjennom andre strøket. Det vil si at alle er malt opp til 50-60% ferdigmalt. Og så går jeg over alle igjen og maler de opp til 95%. Jeg skal gå opp og ta over de der når jeg får stille deg klar. Det som slår meg er jo at det å bruke det beste som er på markedet av produkter. Altså disse platene er jo ment for å brukes ute. PVC skumplater, reklameindustrien. Og så bruker jeg fantastisk bra maling, altså med utrolig bra rene pigmenter. Og oppå så legger vi en sånn topcoat som UVC-beskyttere, og vi har testet det et år i en solvegg, og det er et fantastisk resultat, så det skal ikke skje noen ting med disse bildene. Og det er jo nettopp det mange sier når de kommer og ser sånne monumentale fine art-bilder i naturen på den måten. Å ja, men de ble jo ødelagt og så videre, det skjer ingenting med dem. Og så ved å bruke altså, industriprodukter på en helt ny måte i fine art-produksjon, da, så kan man rett og slett gjennomføre et sånt prosjekt som dette her, som man ikke har sett maken til i Norge og ikke internasjonalt. Det er jeg helt sikker på.